Hei og hjertelig velkommen til oss her fra Hovegård i Hommersund. Vi er tilbake med en ny sending, og vi skal snakke litt om hvem er vår fiende. Har vi noen fiender som kristen? Vi skal begynne å lese litt fra Markus 14, 38. Våk og be for at dere ikke skal komme i fristelse. Ånden er villig, men kjødet er skrøpelig. Ja, Lilian, hvem er vår fiende? Da tenker jeg det må jo soleklart være djevelen. Ja. Det er jo det folk som regel tenker, og det er jo det folk unnskylder seg med. Men vår største fiende, det er jo egentlig oss selv, og kjødet vårt. Ja, det er det. Og det leste du jo egentlig også her. Ånden er villig, men kjøttet er skrøpelig i stedet jo. Og det er jo det, altså det er så lett å tenke at, eller unnskylde seg med at ja, djevelen fikk meg til å gjøre det. Djevelen fikk meg til å si det, og ja. Det er så kamp. Ja. Det er så kamp. Men altså, det er jo, for oss er det jo hele tiden bare et valg. For altså, vi må jo velge, er det han vi vil høre på? Det er helt sant. Eller vil vi høre på Gud? Fordi at valget ligger jo hos oss uansett. Og altså, vi kan jo tenke at ja, altså, Gud er jo alltid den som er størst uansett. Og djevelen, ja, vi gir han egentlig veldig mye makt. Men han har jo ikke mer makt enn det vi gir han. Nei, det er sant. Så dermed så ligger de jo hele tiden hos oss. Og egentlig er det vanskelig denne her veien skal være for oss. Så det, ja, det er rett og slett bare opp til oss å velge. Hører vi på djevelen og alle tankene, ideene han kommer til oss? Og det er klart, jeg merker jo at det plutselig så kommer det noen tanker i hodet. Men det er jo uansett opp til oss, hva gjør vi med det? Du ser viktigheten av å være grunnfester i ordet her. Ja, for det er jo det som er det viktige, å være grunnfester i ordet. Og det kan vi jo se. Altså, ja, det stender jo om i Lukas det. Og Satan frister Jesus, så han opplever jo dette her. Men jeg skal ta og lese det i Lukas 4, fra begynnelsen der. Jesus, som var fylt av den hellige ånd, vendte tilbake fra Jordan og ble ledet ut i ødemarken av ånden. Der ble han fristet av djevelen i 40 dager, og i de dagene spiste han ingenting. Og etterpå, da de dagene var omme, ble han sulten. Og djevelen sa til ham, «Hvis du er Guds sønn, så tal til denne steinen slik at den blir til brød.» Men Jesus svarte ham og sa, «Det står skrevet, mennesket lever ikke av brød alene, men av hvert Guds ord.» Så tok djevelen ham med opp på et høyt fjell, og i et øyeblikk viste han ham alle verdens riker. Og djevelen sa til ham, «Til deg vil jeg gi all denne makt og disse rikers herlighet, for dette er blitt overgitt til meg, og jeg gir det til den jeg vil. Så hvis du bare vil tilbe meg, skal alt dette være ditt.» Og Jesus svarte med å si til ham, «Vik bak meg, Satan, for det står skrevet, Herren din Gud skal du tilbe, og ham alene skal du tjene.» Så førte han ham til Jerusalem, stilte ham på tempelets tinde og sa til ham, «Hvis du er Guds sønn, så kast deg ned herfra. For det er skrevet, for han skal gi sine engler befaling om deg, og de skal bevare deg. Og på sine hender skal de bære deg, så du ikke støter din fot mot noen stein.» Og Jesus svarte og sa til ham, «Det er sagt, du skal ikke friste Herren din Gud.» Da djevelen hadde fullført all fristelsen, for han bort fra ham inntil en passende tid. Men her ser vi jo litt egentlig av det som vi selv opplever, hvordan han egentlig kommer med tanke til om at ja, hvis vi gjør det sånn og sånn, og hvis vi gjør sånn og sånn. Men det er jo her det er viktig å se hva sier Guds ord egentlig, og hva vi skal gjøre. For vi ser jo her jo at Jesus ble fristet. Men, og hva gjorde han med det? Han svarte med Guds ord. Hva sier du? Ja, han svarte med Guds ord. Han svarte med Guds ord. Og ikke bare det, her var jo Jesus, han gikk jo i 40 dager, og rent menneskelig sett, så er du så svak i kjødet som overhovedet du kan, ja. Og det, så her viser du jo egentlig med utholdenhet og viktig det. Det skjer kanskje ikke momentant når vi føler for at det skal skje, eller når vi tenker at det skal skje. Men så stender jo her at det til slutt, og at han for bort fra han. Og det, altså hvis vi bare er, stender fast på det som stender i Guds ord.
selv om du er så svak i kjødet på mange måter, så er ordet likevel sterkt nok. Altså, ordet er sterkt nok, og Gud er sterk nok, for det finnes jo ingen som er sterkere enn Gud. Nei, det er sant. Så da er det jo egentlig opp til oss selv å velge med å høre på de tankene som kommer, som tydeligvis ikke er fra Gud. Eller velge med å stole på det Guds ord sier om det, og bare stå fast på det. Så vil han fly fra oss, for da har han ikke noe valg. Så det kan høres vanskelig ut, men egentlig så er det jo, det er jo likevel den letteste veien. Men det er jo som en leste her, alle lovnadene som en kan få egentlig, ja. Hvordan han lovte han hele verden, hvis han bare gjorde som han sa. Og det er jo litt det vi ser nå, også egentlig med folk som, store folk, populære folk. Hvordan de faktisk ender frem med det, og så forteller de at Satan har lovt i alt hvis de bare velger å tilbe han. Så det er jo egentlig fullt og helt opp til oss og hva vi velger å gjøre. Hvilken stemme vi velger å følge. Så det er vanskelig, men samtidig så enkelt. Sing of my Redeemer and His wondrous love to me on the cruel cross He suffered from the curse to set me free. Sing, oh sing of my Redeemer. Just me. Kan du se hva Bibelen snakker om, fordi at Bibelen har ikke lovt oss at ikke vi skal kunne bli fristet. Men det står i Guds ord at han skal ikke friste oss over evne. Så fristelser vil vi ha. Og det som er fascinerende, så ser man den beretningen her når vi ser om Jesus, det var rett etter han var døpt av ånden. Så ble det ånden som leder han ut i ørkenen. Og hvorfor er det ånden som gjør? Jo, fordi at der skulle Jesus også, det menneskelige som vi går gjennom, som ikke vi kunne klart i oss selv, det gikk han igjennom. Som sier, det er en grense her. Og den grensen nådde Jesus, og han tok alt for oss og viste oss veien vi skulle gå. Og den fristelsen som han gikk igjennom, den vil vi oppleve sterkt i vår kropp også, når vi blir født på ny. For djevelen hater en ting, og det er det at vi følger hans sitt ord. Så det er dette her som djevelen hele tiden prøver å komme med, som vi kan se helt ifra begynnelsen, ifra skapelsen, har Gud virkelig sagt. Og det var dette han gjorde med Eva, fristet Eva, ikke sant, og spiser dette treet. Og sånn er det i våre liv, og vi vil oppleve, og vi ser, fordi den verden, det som vi lever i, så har vi det så godt, velstanden vi har er jo enorm. Så her er det fort å bli blind på, og si at ja, vi skal ha det så godt her, og vi skal være opptatt av disse tingene som er her, men vi skal ikke det, vi skal være opptatt av hva Gud sier i sitt ord. Og kjød og åndsår da i Bibelen står hverandre imot, og det er dette vi prater om i dag, at kjødets gjerninger, det fører død med seg. Lever vi i kjøttet vårt, følger vi våre egne følelser, våre egne lyst og vår egen vilje, som gjør at Guds ord blir satt til sies, så føder det død. Det er kjødets frukt. Men åndens frukt, det fører til evig liv. Åndens liv. Og det som er fascinerende, du kan se hva Paulus skriver i Galaterbrevet kapittel 6, så sier han i vers 16 der, så sier han at «Og så mange som lever etter denne rettesnor, fred og miskunnhet være med over dem, og over Guds Israel». Og her sier Paulus at «Og de som lever etter denne rettesnor», og når vi leser Galaterbrevet, hva er rettesnoren Paulus kommer med? Han snakker jo om dette her, med ånden og kjødet står hverandre imot. Hele tiden åndens frukt og kjødets frukt.
Og den rette snora må vi være i. For kjødets frukt som er da, ekteskapsbrud og hore, urenhet og skamløs utukt, avgudsdyrkelse, trolldom, hat, stridighet og sjalusi. Vrede, selvhevdelse, spittelse, apati og misunnelse og mord. Drukkenskap, umoralsk festing og andre slike gjerninger. Andre slike gjerninger. Og har vi andre guder enn han i vårt liv, setter vi noen ting foran Gud i vårt liv, så er det synd. For Jesus skal være nummer én. Og hvis ikke Jesus er nummer én, og at vi har vår lyst og vår glede i å følge hans ord og holde hans ord, det er det ånden vil virke sammen med. Det er da ånden vil skape liv i oss, for det er det Jesus sier at de som holder mine bud, vil jeg gi dere en annen talsmann. Så det handler om oss, at vi vandrer i ånden, sånn at ånden kan, eller i hans ord, sånn at ånden kan virke i oss. Og Jesus prater om det mange ganger, og dette her med å holde hans ord. Og leve etter hans vilje. Og gjøre det han befaler oss. Og så ser vi da hva åndens frukt er for noe. Jo, det er kjærlighet og tålmodighet. Det er fred, vennlighet, glede. Godhet og fasthet. Saktmodighet og selvtukt. Og loven er ikke imot slike, sier han. De som tilhører Kristus har korsfestet kjøttet med dets lidenskaper og lyster. Så de som tilhører Kristus har korsfestet dette. Dette med kjøttet. Og det som du sier, Lilian, hva er den største fienden i vår liv? Det er kjøttet vårt, det er ikke djevelen. Djevelen er veldig enkel å få bort, for det er bare å bruke Guds ord, sånn som vi så Jesus gjorde. Men han var grunnfestet i ordet. Så djevelen, når ting kommer mot oss, så kan vi si svare sånn som Jesus gjorde. Nei, det er ikke dette her som er rett. Det er feil. For Guds ord sier sånn og sånn. Og det er jo dette vi egentlig kan se da i Efeserbrevet veldig tydelig med Guds fulle rustning. Som at vi må ikle oss Guds fulle rustning, så vi er i stand til å stå imot på den onde dag. Så vi er i stand til å stå imot djevelens listige angrep. Jo, for han kommer med listig, han er som en tyv. Som vil stjele, myrde og ødelegge, sier Jesus. Tyven er kommet for å stjele, myrde og ødelegge, men jeg, sier Jesus, er kommet for å gi deg liv og liv i overflod. Vi vil ikke få liv i overflod hvis vi vandrer i kjøttet. Vi vil få liv i overflod når vi vandrer i ånden. Når vi dreper kjøttet, når ånden er liv hos oss. For det som skjer, det er at de menneskelige gjerningene, det menneskelige, det Adam, det gamle Adam, det skal dø bort ifra oss, sånn at det nye Kristus, det nye ånd, skal være liv i oss. Og gjennom dette så er vi nødt til å forstå dette med Guds fulle rustning, hvordan vi skal ikle oss Guds fulle rustning. Så vi kan stå djevelen imot når han kommer med disse angrepene til oss. Ja. Nei. Litt lyst til å komme med et eksempel der på hvordan en egentlig opplever det i hverdagen. For jeg ser jo selv med tanke på hver uke så sitter vi her og skal spille inn programmet. Og uten at den hellige ånd viser oss ting, åpenbare ordet for oss, og ja, viser oss hva vi skal snakke om, så merker jeg i hvert fall jeg selv og tom jeg føler meg. For det er akkurat som at en har ingenting å komme med hvis en skal gjøre det i seg selv. Og det, ja, noen ganger så kan det gå veldig enkelt, av og til så kan det være veldig vanskelig. Men så opplever en jo det at en kanskje har fått noe uten å helt forstå det. Så dukker det opp de her tankene om at ja, nei, det var ikke noe, det virker bare dumt. Og, ja. Og så er det så lett å bare slå det fra seg. Og det er litt den måten som Satan kommer med. Eller kommer på. Dette visker det jo at det er ikke noe. Ja, for det er klart han vil jo ikke at vi skal få fram sannheten om Guds ord, gjerne få fram ting som folk kanskje ikke skjønner, for å kunne avsløre ting i deres eget liv. Så det er akkurat det han er ekspert til, å komme med sånne tanker rett og slett for å føle at det, ja, det du har, det er ikke noe, det er bare deg selv, det er bare dine egne tanker. Og der igjen så er det så viktig å være vågen da, for å kunne klare oss å avsløre det. For så lenge det stemmer ut fra det som Guds ord sier, så er det jo ikke din egen tanke, da er det klart det er Gud som er kommet til deg. Fordi at han vil ha det ut. My Redeemer, with his blood, he purchased me. The dead and made me free.
the victory he giveth over sin and death and hell. Sing, oh sing of my Redeemer, with his blood he purchased me. On the cross he sealed my pardon, paid the debt and made me free. Og en ting som man ekspert på, det jo at hvis den i en konflikt, så det hele tiden å få blikket over på den andre. Ja. At den andre skulle ha gjort sånn, og den andre skulle ha gjort sånn. I stedet for at vi gjør som Guds ord sier, at vi viser kjærlighet. Oppgi vår rett, de har rett. Ja, ja. Og jeg tenkte bare på et ord der som egentlig står i Efeserbrevet, som jeg har... Nei, i 1. Peters brev, kapittel 4 og vers 7. Men avslutningen på alle ting er kommet nær, vær derfor sindige og edruelig i deres bønner, og ha framfor alle ting inderlig kjærlighet til hverandre, for kjærligheten dekker over en mengde synder. Og dette er en ting som er vanskelig for oss. Å dekke over når noen sårer oss, når noen synder mot oss, kan vi dekke over med kjærlighet, og skjule, og la oss bli tråkket på, og gjøre det gode samtidig som vi gjør det gode. Dette er en ting som Gud ser på i våre liv, for dette vil han teste oss i. Og dette er jo en fristelse for oss, at vi vandrer i kjøttet, at vi blir irritert, selvhevdelse, stridigheter, ikke sant? Dette er jo en ting som djevelen stadig bruker imot oss. Konflikter på jobb, konflikter med familie og venner. At det kan komme ting opp, men hva gjør vi? Står det ikke oss salig en som skaper fred? Jo, for de skal kalles Guds barn. Og det er den eneste måten å bli kalt Guds barn på, det er at vi skaper fred, at vi gir denne kjærligheten. Og denne kjærligheten er jo det at Jesus har elsket oss først, så kan vi elske vår neste på samme måte som han elsker oss. Så der igjen, det du nevner der, så kommer det jo inn igjen det med tilgivelse som vi snakket om tidligere. For det er jo den eneste måten vi kan klare å se forbi når folk gjør noe mot oss selv. Og det er at vi må tilgi, selv om de faktisk ikke har spurt oss om det. For det er jo også sånne plasser djevelen er ekspert i å komme liksom og ja, du husker han gjorde med det. Ja, du kan jo ikke bare la dette gå forbi liksom, så det... Og det som er så bra når vi gjør dette her, gjør rettferdighet som Bibelen lærer oss her, så bygger vi Herrens hus. Og da vil han dekke bord like foran våre fine øyne. Hvis vi bare gjør det som han sier at vi skal gjøre, for det er jo egentlig det eneste vi trenger å konsentrere oss om. Da vil han ordne opp i alt det andre. Ta på dere mitt åk som er gammelig. Og det er jo dette Jesus lærer oss, at vi skal ta på oss hans åk, for det er lett å bære. Og holder han sine bud, er egentlig lett å bære. Det er lett å holde han sine bud, for de som elsker han. De vil holde han sine bud, sånn at vi gjør det som han har kalt oss til å gjøre. Og det er å oppfylle hans ord. Det er at loven og budene er oppfylt i oss. Det er det eneste han ser etter, egentlig, den dagen. At vi skal, når vi kommer frem for han, det er om, har vi holdt, har vi hørt på han, har vi gjort som han har sagt? Og vi har jo sett mange ganger vi har snakket om det, men... Jesus sier jo selv at hvorfor kaller dere meg Herre, Herre, men gjør ikke det jeg sier. Så vi er kalt til å gjøre det han lærer oss. Og for at vi skal stå i denne kampen, som sagt, så er det vi nødt til å ta på oss rustninger. Og hvordan, hva er denne rustningen for noe? Han sier det i Efeserne 6,13, ta på deg Guds fulle rustning, så vi er i stand til å stå imot. Men hvordan skal vi stå fast? Jo, med sannheten, ombundet rundt livet. Og sannheten er jo ordet. Guds ord, ja. Ja. Det er hans vilje for oss. Og mange da som vil ikke høre hva ordet sier for noe. For det støter, og det er ubehagelig, for det er ting i livene våre som vi må legge av oss. Og vi kan ikke kalle oss kristne, eller tilhøre Jesus, hvis vi fortsatt lever i synd. Det må en omvendelse. Ta et eksempel i mitt liv. Når jeg falt bort ifra Gud, så begynte jeg å drikke med. Og når jeg kom tilbake igjen, jeg kunne ikke ta imot hans frelse og fortsette å drikke. Det er helt umulig. Jeg var nødt til å omvende meg fra det, og leve i et nytt liv.
Og det er dette, han sier i Kolosserbrevet, så sier han at, sier Paulus i kapittel 2, vers 11, «Dere ble omskåret med Kristi omskjærelse, da dere kledde av deres kjøttets legeme.» Så omskjærelsen som den nye pakt har, omskjærelsen av hjertet er at vi legger av kjøttets gjerninger og vandrer i et nytt liv, i åndens nye liv. Hvor at Kristus og hans gjerninger kommer gjennom oss og fram gjennom oss. Og derfor så måtte jeg lage av meg kjøttets legeme når jeg vendte meg om til han. Det er det samme som han sier i Romerbrevet kapittel 6. Så sier han at her snakker han om loven og nåden. Så sier han i vers 15 her. Hva da skal vi synde siden vi ikke er under loven, men under nåden? På ingen måte, sier han. Så nåden gjør at ikke vi synder. At ikke fortsetter i det gamle livet som jeg før levde i. Men jeg nå lever i et nytt liv. Og her er det ånden jeg nødt til å virke med for at jeg skal klare å legge av meg kjøttet. Dette ser vi tydelig Paulus forklarer oss i Romerbrevet kapittel 8. At det er ingen fordømmelse for den som er i Kristus Jesus, som ikke vandrer etter kjøttet, men etter ånden. Så der er i Kristus, så vandrer du etter ånden, ikke kjøttet. Du har avlagt kjøttets legeme. Det er omskjærelsen av hjertet. Og da har du en ny agenda, en ny natur. Og den naturen, den drar deg bort ifra synd, den lar seg ikke bli fristet. Jesus står i Hebreerbrevet, han lot seg ikke bli fristet. Han lærer oss dette for at vi skal være utholdende på samme måte som han var utholdende. Han holdt ut fristelsen for å være til behag for Gud. Og hvis Jesus klarte, det er jo dette du begynner å lese med, at det er jo dette her som jeg snakker om når Jesus er i Getsemaen. Og han får Peter og disiplene til å være med og be. Og våke. For Jesus gikk gjennom den tøffeste tida i sitt liv. Han svettet blod og står der. Og han ba Gud om dette begeret kunne gå forbi han. Men ikke som han ville, men som Faderen ville. Og så kommer han til disiplene sine og de sover. De er ikke med og våker og ber sammen med Jesus. Og det er egentlig det som skjer ofte i våre liv. Vi er ikke vågne i vår ånd, sånn at vi er opptatt av hva Gud vil. Vi har sovnet bort, og vi er kommet inn i en søvn. For vi vender oss bort ifra hva Gud har sagt. Og det er dette Jesus egentlig prøver å vise oss her. At kjød er så skrøpelig i seg selv. At uten ånden, så kan vi ikke klare å være på plass. Så kjød og ånden står hverandre imot. Det er to motsetninger. Så hvis vi skal leve for Gud, så er vi nødt til å vandre i ånden, ikke i kjøttet vårt. Dette er det første Gud begynner med, å rense bort i en menneske som lar seg gå den veien han vil vi skal gå. Som det er døpt til Kristus og reist opp for å leve et nytt liv med en ny natur. Dette er det første som skjer i et menneskes liv. Han, ånden vil begynne å peke på ting for at vi må legge av ting. Det som jeg sier at, for eksempel dette her med, som jeg sier med alkohol, jeg kunne ikke fortsette med det. Jeg måtte vende meg opp ifra det. Hvis du er avhengig av pornografi, det er ikke en kristen som kan være avhengig av pornografi. Det er helt umulig. Det er to motsetninger. Det er kjøtt og ånd. De står hverandre imot. Og vi er ikke til behag for Gud hvis ikke vi vandrer i ånden. Dette er avgjørende for oss. Jeg tenker jo også at det er jo ganske sånn, ja, veldig tydelige ting, det som du ser frem der. Men så er det jo veldig mange andre ting som er like viktige som vi også må legge av oss. Sånn som for eksempel hvordan vi behandler folk rundt oss. For det er lett å gå og irritere seg over folk, og være sjalu på folk, og rett og slett folken ikke liker en eller annen grunn. Kanskje ikke den gangen er en grunn til det. Men det er jo også ting som vi skal legge av oss, fordi at vi skal jo elske alle uansett. Og her vil Gud føre oss ut i dette her. Som vi førte Jesus ut i ørkenen, vil han føre oss ut i disse tingene, for at vi skal legge av oss kjøttets gjerning. Det er sant. Det var det vi rakk her fra Studio HV i kveld. Vandre i ånden, så skal jeg slett ikke fullføre kjødets lyst. Hvis dere vil se mer fra oss, er vi tilbake neste uke. Du vil også finne oss på Facebook og YouTube. På gjensyn. Sing, oh, sing of my Redeemer with
blood.